Kommt aber der hier. Hä? Hast du was gesehen? Uko, det var alle. Det er mer igjen. Jeg må komme inn I bunkersen. Ha ha ha!
skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Schritt weiter!